på svensken och bakula av, och det blir hektisk, och så är det svenske teamet för att få den bil klar igen. Her snakker vi også om en her tusenneste kraft og kompressormatet V8 versting fra Master Racing i USA. Han har hatt en strålende sesong, Martin Michalsen fra Amcar og Trøndelag. Og han har så lyst på en seier, første bil ut. Et hederlig resultat det med tanke på startnummeret. Men nå, da trenger han å være der, Joakim Knudsen, med bil Termination. Det sies fra teamet at det litt lite hester i bilen for å være med i alle platteste bakkene. Det ser vi her. Det går sent for Joakim Knudsen, som dessverre må ta et rygg. Og da spørs det om han klarer å ta seg opp. Da spørs det for Joakim Knudsen. Knudsen på vei mot mål, og en god skår i bane 2, og klatra på resultatlisten i Joakim Knudsen. Ja, det lite forsiktig av denne kampen. Det beror på att det var någon som är tillräckligt tokig och försöker ta det bara för att få det där lilla extra poängen som inte de andra har fått. Yeah.